Hei, Tove! Hei, hei! Velkommen! Jeg gir deg en klem, så begynner vi med det. Hyggelig. Ordentlig firm handshake. Ja, det må man ha. Du, min kjære, fortell meg, hvorfor du her? Ja, du, det kan jeg takke min kollega for, ja. Som har meldt meg på. Jeg leste faktisk ikke den søknaden for noen dager siden. Og jeg tenkte at, ja, ja, kjør på. Så det jeg ikke veldig spenstig. Nei. Ikke det helt tatt. Jeg vet ikke hva jeg klær. Nei. Det det som, hva kan jeg gå med? Stilen skal reflektere hvem du og den skal forsterke budskapet ditt. Ja. Den skal tyde når du kommer inn i rommet. Handshaken din nok til å tenke at, wow, her må jeg passe meg. Denne dame her, hun bedre i nesen. Så det første jeg har lyst til å se på, jeg skal trille bak deg, det håret ditt. Ja, livredd for å få kort hår. Mm-hmm. Og pannlugg. Ja, riktig. Enda jeg bør ha det, for jeg har lang og høy panne. Ja. Nå skal jeg kalle inn forsterkninger, for det kjenner jeg at det på tide nå, sånn så cirka. Charlotte, ja. En av våre absolutt dyktigste hårstylister og make-up-artister, skal få lov til å ha godt vare på deg. Fantastisk. Du skal jo også kunne komme inn i et møte, og slenge på håret, og sette deg ned og levere budskapet ditt. Ja. Du kan jo ikke da komme inn sånn som dette her, for du føler deg ikke, du ser forferdelig ut. Så det går ikke an. Og da har du allerede tapt. Og da går du opp i en hestehale, og så er det også det passer tragisk. Så da skal vi lære deg å lage en kul tupé, eller lage deg tidsaktuell, og at du får litt volum inn i det. Men ikke noe sånn der dille, glamour, krølledame, det ikke deg. Heller at det litt Kate Moss som har vært på fest hele natten, og bare gikk rett på kontoret. Yes, I agree. Nå ble jeg letta. Jeg kjente at pulsen gikk ned. Gjorde du det? Fantastisk! Yes, det akkurat der vi skal. Ja. Jeg står igjen litt sånn stum og titter og tenker hvem, ja, og hva har skjedd? Ja, jeg helt enig. Jeg kjenner meg ikke helt enig, ærlig. Jeg tror alle trenger en liten dose med Jan Thomas i livet sitt. Så jeg tenkte at da blir det min tur nå, yes. Så da gjør jeg det. Ja. Og det angrer jeg jo ikke på. Hva er det som har gjort størst inntrykk på deg? Jeg skal aldri bleke håret mitt igjen. Nei, det jeg glad for. Fordi at jeg sier at en hårfarge kan gjøre deg 5 år, 10 år eldre, eller det motsatte. Mm. Og den varme, denne blonde fargen som du har fått, med som såpass varm, som jeg sa til deg, strawberry blonde, den har tryllet med både hud og øyne og alt. Ja, det var, skal ikke gå i blekefella igjen. Ikke gå i blekefella igjen, nei. Dette som står foran meg. Du som kvinne, kledd i det jeg kaller en power suit, spiller på femininiteten din, sensualiteten, samtidig som all kompetanse, og dette har du jo. Tenker du at dette her kan få lov å være del av pakken, når du ute og møter og skal gjøre det du gjør? Jeg skal i hvert fall prøve. Det er helt sikkert. Prøve å dra med meg dette her. Det har vært helt magisk. Det har vært kjempebra. Så jeg tror vi kommer til å ses igjen. Det gjør vi.